ganske mye hår. Her er det en saksa her som er to skjærs. Her er det en liten flik, en sånn liten flik som min mamma passer på. Legger har øret der, og så kan jeg bare begynne å klippe opp her. Hvis det er veldig langt, så tar jeg rett og slett bare en spissaksa. Klipper rett av der. Det lengste håret. Man er ikke så veldig glad i det her. Men godtar det. Så ser du at det er litt jevnt. Så legger jeg øret i handen. Tar den saksa som er todelt, og som er med skruen ut. Så fører jeg den, tar jeg opp litt her, så fører jeg den bare der. Cirka 5 millimeter fra øret. Jeg bruker også ser at det blir en fin kant her fra tidligere, men at der kan jeg egentlig starte og jevne den, så jeg har et utgangspunkt. Så drar jeg håret oppover igjen. Der. Og så setter jeg bare saksa inn under og klipp. Og klipp. Madde sitter. Flink jente. Der ja. Bra. Flink jente. Jeg tror datteren er litt flink. Sitter du? Flink. Bra. Der. Så flink. Å, så flink. Ros. Dere som skal gjøre det med en gang. For første gang kan ta en god bit innimellom. Og masse ros. Sett dem med det. Ja, ser. Opp med det. Der. Ja. Og så flink. Å, så fin. Sitt i ro. Bra. Det skal være positivt. Her på forhånd kan jeg ta den der, og så jevne med kanten. Det er noen som klipper øret nedover også. Altså tar saksa, jeg skal gå på andre siden, tar saksa den veien. Det bruker jeg å gjøre helt til slutt, og bare jevne litt grann. Så det, dere får prøve dere frem litt. Og det er ikke så farlig om dere mislykkes de første gangene. Det tar noen år å få det jevnt og fint og se hvordan det skal være. De skal ikke være helt ren uten hår på ørene. De skal ha litt grann. Og vi som bor her oppe i vinter, Norge, jeg bruker ørene godt bekledd egentlig på vinteren. Fordi at det kan bli veldig kaldt. Ja, hun liker det ikke sant. Og så tar jeg på kanten her oppe. Der. Der. Under øret. Tar jeg bare jevnlig. Under her så ser dere at det er ganske mye. Ganske mye hår. Da bruker jeg dobbelt. Jeg tar øret og passer på at jeg har det godt inni handa. Der. Kjenner at jeg har det inni handa. Så stikker saksa opp under. Flink jenta. Opp under pelsen. For da tynner vi. Vi klipper ikke liksom bare helt av. Og litt bak øret. Det her det kan samle seg mye. Ugg. Flink jenta. Og her brukte også tove seg litt, så det her bør det holdes litt rent jevnlig. Passer på at vi kommer godt under. Jeg tar litt her oppe foran. Og så kan jeg ta opp under halsen.
Du ser her at det ganske mye hår her. Nå kan jeg klippe bare opp under. Nå, klipp. Forover. Og der. Her kan jeg igjen gå tilbake på øret. Da legger jeg det øret der. Så ser dere at det er ganske ujevnt oppå her. Så kan jeg bare se etter at jeg har samme høyde på klippen og rattet. Sitter du? Flink jenta. Ja, bra. Altså, nå hadde hun ikke litt godbitte. Dette har ikke hun måtte likt noe særlig noen gang. Så vi bruker ikke. Vi tar det litt stykkevis og delt med henne. Ja, flink jenta. Så ser dere... Og Madde er ganske lørvet her. Men nå bruker vi den doble saksa her igjen. Tar godt under. Fører saksa bare opp under Madde. Opp under. Opp under. Og her. Ta litt foran. Og dere skal ikke klippe rent her. Dere skal bare stusse. Begynne her oppe og stusse. Stusse under. Før saksa inn under. Og så greier dere. Ser at det blir ganske rent med en gang. Ta på nytt igjen litt opp under. Her er det ganske mye ekstra hår. Det kan jeg også ta litt opp under. Men dere skal være forsiktige og ikke komme for langt ned. Dere skal ta ett og ett klipp. Der, da ser dere at allerede blir det litt fin fasong foran. Sånn. Da er vi ferdig på den tiden. Ja.